Takk, president. Jeg merker meg at medlemmer fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet i innstillingen viser til likestillingsombudet sitt forslag til presiseringer om likekjønnet par i UDI sine retningslinjer. Og de skriver videre at regjeringen vil be UDI om å følge opp det her i retningslinjene sine. Når og hvordan vil det bli fulgt opp? President, vi har lagt til grunn at det skal følges opp siden det brevet ble sendt til Stortinget. Så akkurat status på det må jeg komme tilbake til. Men det er en fin måte å følge det opp på, etter mitt syn. Og jeg har heller ikke fått tilbakemelding fra utlendingsmyndigheten om at de er uenige i det.